Kjære medlemmer, kjære ergoterapeuter, jeg er inspirert. Jeg er inspirert av dere enkeltmedlemmer som nå jobber utrolig godt. Mange tar kontakt selv med lokale politikere for å snakke om mestring og deltakelse for eldre, helt i tråd med Leve hele livet-reformen som nå rulles ut rundt omkring i Norge. Noen arrangerer folkemøter, har vært med på det selv. Noen er ivrig med sammen med regionstyret og arrangerer fagpolitisk konferanse med tema mestring og deltakelse for eldre. Det er mye spennende som skjer, og ergoterapeuter har nøkkelen til løsningene fremover. Vi utløser ressurser for den enkelte, og vi bidrar til et mer bærekraftig helsetjeneste. Forbundet sentralt blir kontaktet og spurt om råd fra Rådet for Eldresvennlig Samfunn, fra Helse- og omsorgsdepartementet. Vi har hatt bidrag på helsekonferansen, og vi merker at vi blir lyttet på. Jeg ønsker dere alle sammen en veldig god sommer. Takk for innsatsen i dette halvåret. Og nyt de viktige aktiviteter. Selv er jeg ute i hagen og er kjempestolt over grønnsakshaven som er ny av året. Så her skal jeg kose meg, og noen av dere skal også bare late seg i skyggen. Ha en god sommer.